Hallo folkens, og velkommen tilbake til nok en ny video på kanalen, og i dag så har vi Far Cry Primal. Yes, det er ikke FIFA da, det er ganske utrolig egentlig. Men ja, det er på tide å mikse litt opp igjen. Jeg har spilt veldig mye FIFA den siste måneden, slash to måneder, slash tre måneder, rett og slett, ja. Og jeg er liksom ikke helt å holde den FIFA-kanalen, selv om at det er mye som omdreier fotball og den type ting. Husk at det er liksom, det er gaming generelt sett, det er mye FIFA og sånt, men ja, det er gaming. Skjønner du nå, det er gaming. Og derfor inkluderer jeg mitt favorittspill gjennom tidene. Nei, det er ikke FIFA, det er rett og slett Far Cry. Jeg fikk helt dilla på Far Cry 3, Far Cry 4 var helt utrolig, og nå er det også Far Cry Primal, som igjen har vært ute ganske lenge. Jeg bare var på hytta her, jeg tenkte, hvorfor kjøper jeg ikke det, jeg har ikke spilt det enda, og så bare runder jeg det, og så lager vi video på det i dag. Og clean til, la oss si 1000 likes for mer videoer av denne type, kommenter i kommentarfeltet om du ønsker å se mer, og ikke bare det, om dere treffer det like-targeten, så kommer finalen av The Journey ut i morgen. Og planen i dag er at vi skal ut i denne fantastiske verden og utforske hva den kan tilby. Og vi har tatt over områder nær vår base, tatt over alle baser i nord, mens de sørøstlige og sørlige områdene trengs litt bearbeidelse. Tingen er at den østlige delen er blokkert av et sjeldent dyr, derfor tar vi de to basene som ligger umarkert på liksom sør-midten. Ikke bare det, vi tar den lengst sør, den mest sørlige basen i hele Far Cry Primal. Det er da tre baser, og det er dagens mission. Og hvordan skal du gjøre dette, Randulle? Jo, jeg skal først bruke min ugle til å analysere hele området, liksom se hvor folk er og lignende. Deretter skal jeg prøve å snike meg inn, ta ut alle vaktene som er der, og forhåpentligvis da også til slutt kline til å ta over basen. Og målet mitt er at i hvert fall en av de tre skal gå helt flunkende flott og være uoppdaget gjennom hele. Nå som dere ser så har jeg ikke noe radar eller noe, altså jeg har ikke ett eneste hjelpemiddel, jeg har ikke sikte engang. Så vanskelig blir det greiene her. Hvorfor jeg har valgt å gjøre dette er en fordi det ser dritstøkt ut med masse ting på skjermen. Jeg vil ha det clean fordi jeg har OCD som en gærning. Også at det skal bli mer underholdende fordi da blir det mer utfordring for meg, og det liker jeg svært godt. Og som dere ser her så er jeg masse oppgradert. Jeg har fullt oppgradert pil og bue, fullt oppgradert klubbe, fullt oppgradert speed, og jeg har også to pilebue, og ikke bare det, en langskyter igjen. Tohåndsklubbe er også oppgradert til det aller fulleste. Den jeg liker best, det er uten tvil denne. To piler og rett og slett et strålende sikte. Men jeg skal slutte å bable, la oss gå rett inn i det. Og ja, det går litt imot middelalderen, men jeg bruker ørepropper, det er rett og slett for å høre mine motstandere. Nå den første basen vi skal ta over er den som ligger i øst. Den ligger da i et ukjent territorium, noe som vil si at det er masse fiender rundt der. Og uten rutepunkt også, så blir dette svært utfordrende. Da må jeg først finne basen også. Men slapp av, det er ikke noe problem. Vi plystrer. Og her kommer den. Se på den her, det er sabeltigeren min, den sjeldneste av de alle, og uten tvil mitt favorittdyr på dette Far Cry-spillet. Den her kan rett og slett spise opp folk, sånn som det der. Ja, 18 pluss, folkens. Ok, nå tror jeg vi begynner å nærme oss her. Det skal være der, ja, der har vi basen. Da skal vi bare infiltrere den så stille og rolig som mulig. Takk for riden, jenta mi, men nå er det rett og slett på tide at jeg tar over den basen her. Og nå har vi oppdaget dette utposten, ja, da er det rett og slett bare å ta den over. Altså, som dere ser allerede, det er folk utenfor, og det er også folk i disse tårna, rett og slett. Jeg kan ikke markere de, det har null funksjon, så derfor skal jeg bare undersøke og se om det er mange store utfordrere. Nå faller også natten på, noe som er litt ugunstig. Vi starter med å ta ut de inntilene. Da tar vi først ut han her. Sånn, natta. Her er det tre folk, vet du. Oi, det er fire folk. Det kan fort bli vanskelig. Jeg kommer til å ta en veldig bøs avgjørelse. Jeg tar rett og slett og skyter og tilintetgjøre han der, og fjerner meg selv fra dette stedet. Ja, de så kanskje at det var en kompis som ble drept foran dem, men nei da. Altså, de så ikke meg. Der ble jeg exposed, ja. Fiender i nærheten har blitt tilkalt. Det er nydelig. Yes, yes, yes. Folkens, jeg er exposed! Ok, på tide å være smart. Åh, det brenner! Hele greia brenner. Åh, det brenner! Ja, ikke gå ned trappa, da er du helt mongo. Åh, herregud, åh, herregud, åh, herregud. Jeg dæver, jeg dæver, jeg dæver, jeg dæver. Jeg nekter å tilkalle beistet mitt. Jeg venter litt, altså. Jeg må bare ta han her. Dø da, dø! Jeg skyter to piler om gangen, men klarer ikke ta han. Det her gikk ikke så planlagt. Se på de gjerningene der, da. Se på gutta, da. Ok, greit. Følg med nå, følg med nå, følg med nå. Ok, skal vi se her nå, skal vi se her nå. Her kommer løpet hans. Vi prøver å hoppe på den igjen. Åh, natta, der slokker jeg lyset hans. Ok, hva er status her nå? Er det bare deg igjen, hæ? Ok, klubbe mot klubbe. Det er David mot Goliat. Jeg skal vise deg at David er best, ja! Boom! Tør du det her? Tør du det her? Natta! Det er så lett iskaldt. Men det er første base tatt over, og der har vi nok en umarkert base. Ok, nå tror jeg vi begynner å nærme oss en base her. Jeg vet ikke hvor, men den skal være helt i nærheten. Ok, jeg fant. Da er det rett og slett bare å kalle på ugla og se hva som skjer. Her, vet du, det her oppe leirbollet her. Skal vi se, det er en svær, og så er det tre under her. Da tar vi rett og slett og prøver å slippe løs den løva. Sånn, vet du, nå kjører vi på, så satt vi på at den tar ut ganske mange. For alt jeg vet, så kan den ta ut alle selv, men jeg velger å bare ta oppsøke situasjonen, rett og slett. Skal vi se, alle overlevde, ok. Vi tar rett og slett ut han der, boom. Så går vi videre, vi går ryggelig tilbake igjen, rett og slett. Han brøler som en gjerning, det er noen som har lagt merke til meg her, det er ganske åpenbart. Skal vi se her nå, da tar vi ut han, boom, natta. Det som gjør meg en smule stressa, er at han der er relativt svær, og han tror jeg ser meg nå. Kanskje ikke.
Jo da, det gjør han. Ok, da det han igjen. Da gjør vi rett og slett sånn. Stønner han og hopper på han. Og boom! Iskalt gjort. Iskalt. Da det ikke verre enn at vi gjør sånn. Og boom, der har vi tatt over basen. Muligens ikke uoppdaget denne gangen. Så vi har ett forsøk igjen. Forhåpentligvis så kan vi klare det. Men en base enstår. Og den i Isla-området. Det vil si de som spytter flammer. Ai, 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 rolig. Hey, vekk med dere, vekk med dere. Ja, det helt korrekt. Gå vekk. Dada! Dada! Oh, to kills. Yes, yes, yes. Oi, det flere, ja. Ok, ha det. Så man kan si at jeg har blitt dope over her, ja, rett og slett. Ok, jeg tror det der basen, folkens. Retten og sletten. Du muligens litt langt unna, men vi tar rett og slett ut han her, for det legger ingen merke til. Whoop-tja! Du dead. Ok, da har jeg gått hele veien derfra. Skal vi prøve å ta den lure veien her? Skal vi se her nå? Det kan være noe når jeg kommer rett opp, så vi må være forsiktig. Vær så snill ikke være noen rett her oppe da. Da jeg screwed. Åh, vi ok, greit. Skal vi se her nå, bevege oss i buskene. Da har vi full kontroll. Skal vi se her nå, skal vi ta han der med en gang, eller skal vi ikke det? Ok, vi gjør rett og slett sånn her. Boom, neutraliserer han med en gang. Han der svær, så jeg trenger egentlig ta han ut med en gang. Ok, nå kommer han bort hit. Da tar vi bak den steinen der. Det god plan. Se på steinen. Natta! Ok, vi gjør det bra så langt. Vi må ta ut han her også. Da sier vi natta. Nå beveger jeg meg veldig uforsiktig. Vi har i hvert fall en umarkert der. Boom! Det gikk ikke bra. Jo, det gikk veldig bra, vet du. Umarkert, uoppdaget, alt sammen. Ninja Randulle redder dagen. Og det var dagens episode, folkens. Vi har en ting til før vi runder av. Her oppe det en sjelden mammut. Her det en sjelden bjørn. Og her det en sjelden ulv. Spørsmålet mitt til dere om dere ønsker å se en video laget på dette her også. Fordi jeg elsker Far Cry, og jeg har veldig lyst til å lage flere videoer. Hvis det ønsket. Til slutt så vil jeg bare si tusen takk for at du har sett på denne videoen. Klin til like-knappen for mer FIFA i morgen. Beklager for at det ikke kom noen FIFA i dag. Altså, vi varierer litt. Ellers så du et fantastisk menneske. Du en sann legende. Du sammen. Jeg har vært Randulle i hvert fall, og ellers så snakkes vi en helt annen gang. Adios.